Statsminister Jens Stoltenberg, du har oppsummert det politiske halvåret. Hva vil du spesielt trekke frem? At regjeringen veldig godt i gang med å løse de store og viktige oppgavene vi satt oss etter at vi vant valget i 2009. Vi ikke i mål, men vi har gjort viktige skritt også i 2010. Veldig mange i Norge tror at det en selvfølgelig at vi skal ha lav arbeidsløshet, lav rente og orden i økonomien. Det det ikke. Vi har vist før med oljepenger i Norge at vi kan ha store økonomiske problemer. Vi hadde høy ledighet, finanskrise, gjeldskrise på 90-tallet. Vi hadde også høy ledighet på begynnelsen av 2000-tallet. Så det at vi greier å holde orden i økonomien, holde ledigheten lav, det ingen selvfølge, men et resultat av viktige politiske valg. Og så har vi greid å fornye og forbedre verdens beste velferdssamfunn med flere årsverk i pleie og omsorg, med gode resultater i skolen. Heller ikke der vi fornøyd, men det veldig flott å se at vi nå får bedre skussmål, bedre resultater i de internasjonale PISA-undersøkelsene. Nå det jul. Hvordan feirer du og din familie denne høytiden? Vi gjør det på veldig vanlig og tradisjonelt vis, slik vi alltid har gjort. Vi spiser julemat og går rundt juletreet, og selv har jeg tenkt også å gå litt på ski i jula. Men vi starter på mange måter julen litt annerledes enn en del andre, nemlig at vi har stor samling, barn og foreldre og besteforeldre, og lager sild. Det vil si vi lager sildesalat og sushil. Og da kutter vi og kapper vi det og lager det, og så spiser vi det før ribba på julaften, og så spiser vi det utover hele julen også. Det nok mange som lurer på dette spørsmålet. Hva ønsker egentlig en statsminister seg til jul? Jeg ønsker meg bøker og skiutstyr. Bøker blir alltid glad for å få, og julen er et tidspunkt hvor jeg rekker å i hvert fall lese en del. Og så har jeg begynt å gå mer på ski, og det begynte jeg med veldig sent i livet, så det masse jeg har manglet. Og nå har jeg begynt å få både bra utstyr og klær, og det setter jeg veldig pris på. Hva er din julehilsen til Arbeiderpartiets medlemmer, sympatisører og velgere som sitter der hjemme? Det er å takke dem alle for støtten og tilliten vi har fått. Vi er opptatt av å forvalte den tilliten på en så god måte som overhodet mulig. Jeg vet at tillit er noe man må vinne hver eneste dag. Så vi skal følge opp det vi sa om å holde lav arbeidsløshet i Norge, bygge ut velferdssamfunnet og bidra til et samfunn preget av mer rettferdighet. Det skal vi jobbe med hver dag i år som kommer, så jeg takker for tilliten og skal forvalte den så godt jeg kan. God jul. God jul.